forteller ikke bare retten. Jeg synes det er litt vanskelig å stå her og mene at det noen den biten. Men det ikke sikkert kan spørre det, og det vil også si at vi skal ha full på den siden vi nå. Det vil altså si at vi skal være på østsiden av banen.